Hei, mitt navn Peter Barkowski, jeg røntgenspesialist. Sammen med privathospitalet Fana medisinske senter tilbyr jeg ultralyddiagnostisk helsesjekk. Dette en sjekk som utgangspunktet går ut på å avdekke uønskede endringer i kroppen tidlig. Ultralydundersøkelse en helt smertefri undersøkelse, og det eneste du kan merke at geleen kanskje føles litt kaldt. Under den ca. 20 minutter lange undersøkelsen går jeg over de store blodårene i halsen, hovedpulsåret og skrittet. Og vi ser på lymfeknuter og alle de indre organer. For kvinner tar vi en titt på bryst, livmor og eggstokk. For menn undersøker vi også testiklene og prostata, da med tanke på størrelsesforandring. Skulle vi oppdage noe, diskuterer vi en handlingsplan og gjør om nødvendig videre henvisninger. Under undersøkelsen din tar vi vare på bilder, slik at vi har sammenligningsgrunnlag om du ved senere anledning ønsker ny undersøkelse. Du finner mer informasjon på våre nettsider fanamedisinske.no. Ønsker du å reservere time? Ring oss på 55 92 22 22.